Hallo, hjertelig velkommen til Daniel Simen. I dag er det en vlogg, og det her er en vlogg når jeg skal på Gautefall. Og det her er en konfirmasjonstur, så ja, nå skal jeg dra på konfirmasjonstur til Gautefall. Og jeg gleder meg sinnssykt. Jeg tror det kommer til å bli litt mye snø, så det er jo kult at det er mye snø da. Så hadde jeg kunnet godt stått på ski, så hadde jeg gjort det, men det kan jeg jo ikke, så... Men jeg skal ha med GoPro, og jeg skal da kjøre rullestolen min på fjellet der. For den kan det, for vi har to forskjellige rullestoler. Den som er der, den er til å ha inne, og den jeg skal ha på fjellet, det er den som jeg bruker ute. Så jeg har en til å være inne, og en til å være ute. Så ja, egentlig så skal jeg ikke si noe mer, men jeg kan jo vise dere at der er Winnskolen. Vi skal ta nærmere kikk på det i 70-videoen som kommer da om 2-3 dager, så gleder dere til den. Ja, men da ses vi på veien, vet du. Det gjør vi. Vi har kommet opp hit vi skal være, på Gautefall, og vi har skikkelig stort og kult rom, og det rommet her er da ganske stort. Se på alt det godteri her. Vi har ganske mye godteri, for å si det sånn. Hvis du ser alt det der, så er det ganske mye. Men nå skal vi snart spise, og så skal vi, etter det, skal vi ta noen fysiske aktiviteter, og så er det nattkino, eller noen nattfilm, tror jeg. Så... ja, det blir skikkelig kult. Jeg tror det er i dag, ellers er det i morgen. Men ja, da ses vi litt senere i dag. Da gjør vi. Jeg skal bare vise dere nå. Oi, den her var ganske langt nede. Da skal jeg sove under her. Inne i hjørnet. Jeg liker å sove inne i hjørnet. Så, men ja, da ses vi. Jeg fikk ikke filmet så mye mer, så håper dere har kost dere til i hvert fall på dag 1, og jeg har i hvert fall kost meg veldig på dag 1, så nå tenkte jeg å sove litt, og så ses vi da på dag 2, så ja, da ses vi, folkens! Hallo! Nå har jeg stått opp, og nå er det da dag 2, og som dere ser så er det nå da dag, eller lys. Vi har akkurat vært i bakken, og jeg jeg filmet litt der og så litt på de andre, og jeg synes det var skikkelig kult å se på at noen går på ski. Jeg har aldri gått på ski før, for det kan jeg liksom ikke. Jeg prøvde når jeg var liten, men det gikk ikke, så derfor går ikke jeg på ski. Jeg kan uansett ikke det på grunn av sykdommen, så det er litt kjedelig, men... Så ja, jeg håper dere har kost dere så langt med videoen. Vi holder på å bake boller, så nå venter vi på den skal heve. Så ja, det blir bra. Og så skal vi grille etterpå, så det gleder jeg meg til. Så ja, men vi ses. Yes, vi skulle egentlig til en lavvo, men jeg kom ikke dit, så det var litt kjedelig. Men ja. Yes. Da ses vi litt senere. Det gjør vi. I'm really diamond, and I'm shining bright, 'cause I'm really grinding. They ask me if I'm real, I say you should sleep. My daughter gon' love this picture. All my diamonds shine, 'cause they really diamonds. That bitch is a line, they be really trying. They ask me if I'm high, I say really, really. Got money on my mind, I say really, really. I look like I've been ballin', 'cause I'm really ballin'. I won't apologize, I'm not really sorry. They ask me if I'm lying, I say really, really. I'm really on my mind, I say really, really. Really, really. Make them believe, I made them believe. A lyrical songwriter and he could sing. Bringing in money like raking in leaves. I was just trying to get paper to sneeze. I chew. That was a blessing, she's special to you, I don't look at her special. Actually, I treat her regular, not being seen, we not making no spectacle. They got a verse and he gave it to Kevin. All the above, we do all the etc. Scared of the fans, had to switch out my cellular. He talking reckless, don't call me back ever. Passing through Garden, a holler at Glover. Shout out to Black, shout out to Shedrick. Great Monte Carlo, K911, just holler at Trout. I'm like the Reverend, my section ridiculous. Watch when you stepping, pockets on energy, can't be too careful. Steve like I'm tall, and when they yellow, broken in college, fresh with low mileage. I like them black, pretty white teeth, body unique, booty on fleek. Jenny, I eco, chewing the cheeks, groceries, please. Nick, abonner på Dasil.